No, her husband is not at home. Falling from rain.
myself free, till we come face to face, till we come face to face. He knows his way of the Lord, find his way of the Lord. Those who follow the cause of the righteous shall have their reward. Den franske revolusjons idealer om frihet, likhet og brorskap har trange kår i en tid som er preget av uro og fattigdom. Vi skal få møte noen av de mest kjente skikkelsene fra musicalen Les Misérables, blant annet gategutten Gavroche, lille Cosette, Fantine, revolusjonslederen Marius og fattigverka Eponine. Vi skal få bli med på fest på vertshuset til Thénardiers, men aller først skal vi til Paris horestrøk. Waiting for the customer, so all the time I die.
do is a bit over there. I might have known there is always a man. Lovely lady, come along and join us. Lovely lady, come on, dearie, why all the fuss? You're no grander than the rest of us. Life has dropped you from the bottom of the heap. Join your sisters, make money in your sleep. That's right, dearie. So, what you got?
in the from the road.
this weighs a ton, travel's the curse, but here we strive to mark your purse. Here goes this good, here that is fried, and nothing's overlooked till I'm satisfied. Full young repair, full young relief, makes it a miserable repentance deep. Kidney of a horse, liver of a cat, filling up the sausages with this and that. Residents are more than welcome, Brian Sweet is occupied. Reasonable charges plus a little extras on the side. Empty chairs and empty tables.
her ikke øya målskitt været sent på 1990-tallet. Hans Anton Grønskag og Magne Romestrand skrev i 1988 musikeren Motvind. Vi skal møte noen av innbyggerne i Likjes kystsamfunnet som veksling kan ligge litt på Frøya. Vi skal møte ungdommene Helga og Marius, og også høre noen fra den eldre generasjonen mimre om tida som var. Men aller først, som de høviser 25-årsjubilant, skolekoret Lerka! La la la,
Jeg husker borgerkrigene i Spania. Tror du palagistene lette seg stort til å slå ord? Var det så lett? Våpen her! Vi må ha ammunisjon! Våpen! De skal ikke ha våpen. Vi hadde blitt ane i hvert fall. Hva skal vi mene, Splare? Vi må appellere til gode folk. Gode folk? Da må vi ha litt spor ned i havet. Hva er sin? De er så mye sin far. Han er som gruva. Det er ikke å fylle hårtannene med en gang. Nei, vi kan ikke aksjonere opp Vestalaget. Vi kan ikke sperre opp hele øyet der. Så vi kommer seg inn. Nei. Tom! Våpen! Den! Aksjon! Nei, nå skal vi høre. Jeg var så mye, mye mer i 30 åra. I 40 åra hadde krig og jeg var med. Vi kjempa inn på skauen helt i tåra. Selv om tysker drog frem til vi var med. Jeg var så mye, mye mer i 30 åra. Vi har mye mer i 30 åra. Jeg var ikke noe norsk i folk som jeg var. Og så ungdommen jeg har vært helt på denne grunnen. Nei, se meg nå! Før jeg hadde eneste sted har vi ikke sted. Thank you.
Take the time to taste us.
sad, how we remain. Emphasis conquered my country's lot. And you.
different, we'll keep it up here till we die. But this will make me a shot. What is it like a fool? I've taken shit for 7 years and I won't drink it anymore.
Vi beveger oss litt tilbake i tid igjen, til USA på slutten til 60-tallet. Vi skal møte et fargerikt og håret fellesskap i gjengen rundt blomsterbarnet Burger. Dion, Chrissy, Woof, Sheila, Jeannie og Hud er alle sammen fredselskende hippier i en tid da Vietnamkrigen setter sitt preg på ungdomsopprøret. Musicalen her har dessverre fornyet aktualitet i dag. Thank you.
me why. I'm just a hairy guy. I'm hairy noon and night. Hair that's a fright. I'm hairy, how you know? Don't ask me why. Don't know. It's not the lack of red, like the grateful dead, darling. Keep your heavy hair, long people there, shining, gleaming, gleaming, tack, tack. Shoulder length, longer, here, baby, there, mama, everywhere, da-da-da. Hey, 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 hey.
et fredsbudskap med på veien hjem. Takk for oss. Let the sun shine.